Takk for det, president. Ja, fortrinnsrett til utvidet stilling framfor nyansettelser kom inn i arbeidsmiljøloven i 2005 under Bondevik II-regjeringen, og et viktig virkemiddel for at flere skal komme i fulltidsjobb. Jeg derfor glad for at en samlet komité går inn for å styrke denne retten, slik at den også kan omfatte rett til en del av en stilling. Det vil føre til at flere som jobber uønsket deltid kan fylle på sine stillinger. Jeg også glad for at komiteen enig om forutsetningene som må ligge til grunn for utøvelsen av fortrinnsretten, nemlig at den fortrinnsberettigede må være kvalifisert, og at utøvelse av fortrinnsretten ikke må være til vesentlig ulempe for arbeidsgiver. På den måten blir også virksomhetenes behov ivaretatt. President, jeg glad for at arbeids- og sosialkomiteen også gir sin støtte til at tvisteløsningsnemndas avgjørelser skal ha rettskraft. Det viktig både for nemndas autoritet og for at partene skal ha nødvendig forutsigbarhet for sin rettsstilling. Personer med uføretrygd har overgang til alderspensjon med 67 år. I dag får uføre født i 1944-51 et tillegg til alderspensjonen som skjermer mottakerne for om lag halvparten av virkningen av levealdersjusteringen. Regjeringen foreslår å utvide denne ordningen til også å gjelde for 1952- og 53-årskullene. Forslaget det fremmes nå i påvente av utredningen av en fremtidig løsning for beregning av uføres alderspensjon. Her har vi behov for noe mer tid, president, til å gjøre en grundig jobb. I samarbeid med helse- og omsorgsministeren er det i proposisjonen også lagt frem et forslag om å endre reglene i folketrygdloven om tap av retten til å praktisere for trygdens regning. Jeg mener at et vedtak om tap av retten til å praktisere for trygdens regning i de mest alvorlige tilfellene skal gis direkte virkning for hele folketrygdloven, det vil si på tvers av ansvarsområdene til Arbeids- og velferdsdirektoratet og Helsedirektoratet. Videre foreslår jeg at det åpnes for å reagere med en formell advarsel på mindre alvorlig tillitsbrudd innenfor Arbeids- og velferdsdirektoratets ansvarsområde. Forslagene vil samlet sett innebærer at vi får et mer finmasket og fornuftig reaksjonssystem for å hindre trygdemisbruk, president.